Ingen vil ha en raring, liksom, fordi at føles sånn, spesielt med at man blir veldig sånn der, jeg tror folk, som man sier, ikke forstår det. Og da blir det enda mer vanskelig, da. Folk vil liksom ikke ha forandring, de vil ikke prøve nytt. Det er noe med den der fasiten på at dette er sånn det skal være. Rammen, ikke sant? Men sånn som når noen faktisk tør å gjøre litt annerledes ting og gjøre litt andre ting, så blir jo folk veldig begeistret ofte. Fordi at det er rart. Fordi det er litt nytt. Så du er kunstner, ja. Med en psykisk utviklingshemming, ikke sant? Utviklingsforstyrrelse. Forstyrrelse, ja. Det er ikke... Samme av det, svarer. Ja. Men ikke sant, det er i hvert fall det er en annerledeshet, da. Ikke sant? En av tingene jeg har lært der, da, der får du liksom her av verden virkelig ikke, jeg tror de skal møte deg. Og det går inn på, i hvert fall på meg selvfølgelig, fordi jeg er en menneske med følelser, ja. Og for det går inn på meg, fordi at folk ser på deg, ikke sant? Så fort de finner de kan prate med deg som det er normal, men så fort du ser en diagnose, så ser på deg som om de, ja, sånn, de blir redde. Du blir satt fasiter og merkelapper på, da. At du er sånn, du er sånn, du er sånn. Og så på toppen av det, når du har det, og så skal du være kunstner på toppen av det, så er det jo bare den komboen. Tid for forhåndstid, Anders Teslo. Ja, den kan jeg ta kallet. Ukens forhåndstid byr på latter, slåsskamper og en bitte liten fis. For fredag 15. mars vender Po og vennene hans tilbake i DreamWorks Kung Fu Panda 4. Så jeg skal ikke være dragekrigeren lenger? Du skal bli spirituell leder i fredens dal. Indre fred. Det første gangen jeg tok Frinkstanga, da var jeg skikkelig nervøs. Men etter landingen, da var jeg så glad. Og så var det at hjertet mi pumper og pumper og pumper. Det begynner at jeg er veldig glad. Turn er kanskje den vanskeligste idrett i verden. Fordi du må plutselig stramme opp hele kroppen, muskler i kroppen, for eksempel. Så det krever masse fokus, og masse mestring, og masse selvmotivasjon. Så jeg tror at det kan hjelpe til, for eksempel, for å få en vanlig jobb. De forstår hverandre og motiverer seg selv, og det kan hjelpe mye med livet generelt, fordi de må, hvis de vil få en jobb, så de har allerede lært hvordan å være ansvarlig til egen klining og ting som det. Og jeg forventer dem å gjøre det her. Han er veldig crazy og morsom. Og så liker jeg at han pusher oss, da. Det er sånn. Tærne styrker, benene rett, alt mulig. Jeg skal ikke slutte på trening. Det er livet mitt, det. Nei, da, jeg tør faktisk ikke hoppe herfra, altså. Og her er du ikke grønner eller noen ting. Jeg kommer til å skli.
Sorry. Så er det at jeg ikke noe begeistret for å bade i sjøen heller. Brennmann etter og dritt og... Den for glatt, den jo klisevått, og så er det jo ikke noe glender der. Jeg skal bare ta et bilde av den der trappa, så mamma skjønte hvorfor vi ikke tørte å... Så nå tenker vi at jeg går og tar det bildet. Jeg er, og kommer mest sannsynligvis alltid til å være et vanedyr. Jeg liker rutiner, streite avtaler og faste rammer. Jeg har nok egentlig mer lyst til å utfordre meg selv og prøve nye ting enn det jeg gir uttrykk for. Så hvorfor er jeg så skeptisk? Kort om meg, fenomenet Mathias Daniel Damsgaard Woodson. Jeg er 34 år og har ADHD og Aspergers syndrom, som nå heter autismespekterdiagnose. Men jeg foretrekker å kalle det Aspergers syndrom. Det begynte som en umulig idé. Men etter ett år med trening og planlegging, er ideen i ferd med å bli virkelighet. Jolene og treningsgruppa hennes er klare for en eventyrlig reise gjennom landet. Et dugnadsprosjekt som handler om å gi 10 mennesker med forskjellige utfordringer sitt livsopplevelse. Som alle vet, så har jeg litt grann CP, så det er venstrefoten min, venstrearmen min som er litt sånn der, rammer litt. Jeg har Asperger syndrom, da. Der på autismespektret. På doble tandemsykler skal de i løpet av 29 dager ta seg fra Lindesnes til Nordkapp. Fri deg opp til Nordkapp! Som leder stiller Jolene store krav til gjengen sin. Hun forventer innsats og resultater. Kjøp opp! Men vi må ikke gi oss! Helt riktig, Marita, vi kan ikke gi oss! Tankegangen er hjelp til selvhjelp. Så er min jobb å legge til rette for at de skal kunne mestre. Da kan dere begynne med lavvo. Deltakerne vil få støtte, veiledning og masse kjærlighet. Men jobben må de gjøre selv. Vise mamma og pappa at jeg klarer å gjøre alt selv. Det viktigste for Jolene er at gjengen hennes skal oppleve mestring og bli i stand til å leve så selvstendige liv som mulig. Dette er Tandem-eventyret.